for å snakke litt om fremtiden og hva vi kan forvente oss om kanskje ett og kanskje to år. Du sitter og jobber med et prosjekt her som helt i startfasen, og det ikke blitt filmet enda, men si litt om det. Det en ny konspirasjonstriller. Det vel aldri blitt laget i Norge, kanskje for 20 år siden, men det veldig få konspirasjonstriller som laget i Norge. De akkurat begynt å filme nå faktisk, og det kommer tidlig 2013, så det utrolig gøy å være med på det prosjektet, for jeg har vært med et år allerede, og det veldig sjeldent at man får være med så lang tid i forveien. Mm. Så der det et ganske skummelt, dramatisk en serie, så de har ikke bedt meg holde tilbake det helt tatt, og det synes jeg veldig gøy, og veldig sjeldent. Så jeg veldig glad for at de skjønner liksom hva som skal til for å lage thriller og ordentlig skummel musikk da. Mm. At man må faktisk slå litt på stortromma til tider. Det skal vi se etter hvert. Mm. Men du har jo gjort noe tempmusikk til dette her. Jeg har lagd noe ting som ganske ja, det rett og slett hervevis av skisser, sånn at de skal ha noe å rett og slett klippe etter, snakke om, diskutere, dette for mye, det for lite, hovedtemaer, og så videre, og så videre. Så igjen, veldig gøy at musikken blir for en gang skyld tatt litt seriøst. Mm. Så her blir det mer og mer action-packa. Jeg har da selvfølgelig spilt inn med samples og sånn enn så lenge, så skal jeg ha full session med masse mennesker. Jeg veldig usikker om jeg skal gjøre det med et orkester eller om jeg skal dele det opp, men jeg tror jeg skal dele det opp og jobbe mye med Heming Valbjørn fra Oslo Filharmonien på slagverk og altså rett og slett bare ha muligheten til å bruke deler av innspillingen, og ikke hele tiden sitte med en sånn svær mastergreie, men faktisk kunne klippe det og lime internt i musikken, da. Ja. Som ganske viktig å være fleksig på TV og film. Ja. Du nevnte at mye av de effektene du bruker i musikken polyrytmikk. Ja, egentlig noe jeg begynte med for et par år siden, da jeg holdt med et barneteater slags thriller, men det klart det ikke like skummelt for barn, men det synes jeg var morsomt å leke med, det at hvis du ikke helt lagd av matematikk, så det ikke så lett å skjønne polyrytmikk, og da blir man tatt litt på senga av at de forskjellige melodiene eller de rytmiske strukturerne liksom kommer litt sånn ut av det blå og gjør at det blir litt sånn usikker, og det jo perfekt for thriller og drama egentlig generelt, men det veldig gøy å jobbe med, og da veldig sånn at jeg konsekvent kjører polyrytmiske ting som gjør at det nesten kommer til å bli umulig å spille det inn, for at du må sikkert ha to klikk eller et eller annet, for det ikke noe vanskelig å spille, det bare at det så konsekvent polyrytmisk at det blir litt sånn skrudd i huet av å sitte og telle takter, som jeg veldig glad for at jeg slipper. Og det som jeg digger med det er at da kan jeg mikse det sånn at det skjer en ting, og så kommer det en annen motstykke, og så følger masse instrumentgrupper etter den i stedet for den som egentlig opprinnelig har takta, og det synes jeg kjempegøy, og på sikt så kan man også ta bort originaltakta, så plutselig man i en helt annen taktart og en helt annen tempo og alt mulig, altså, så skriver man liksom polyrytmikk på polyrytmikk, som jeg synes utrolig gøy å jobbe med, da. Så musikerne jakter på hverandre på samme måte som på en måte, ja, jeg som sagt veldig glad for at ikke jeg trenger å telle de taktene som skal spille seg. Det i hvert fall veldig bra de musikerutfordringene, Martin, og at du leker deg frem til det. Kjempespennende, da har vi altså to år på oss til å forberede oss til å møte den musikken sammen med bildet. Ja, ikke sant? Så kult. Det blir veldig spennende. Mm. Ja, det der jeg sikkert tro på, altså, fordi at jeg leser ganske mye manus, og det her ble helt her tenkte jeg, oi, her må det virkelig legges inn en god produksjon, og her må det virkelig
gode mennesker klarer å lage en serie som er like bra som manuset. Og det synes jeg er ganske rått å oppleve ved første gjennomlesning.